Godmorgon og velkommen til Klaksvíkar. Her utestendur en bilur bort nu at han ser køyrer i Klaksvíkar er mega kalt, men i sommer håper han at han slipper å køyre i Europa. Og jeg ser bilen her kan vi se på trubbet med sida. Hei bra! Hei! Og Peter? Hei Peter! Og Vel! Nei, hun tror ikke morgon, det er så jævlig tullig. Vi er etter å gå og håpe på å slippe å køyre seg her uten her, så får jeg fra. Hør jo! Jeg vil gi den pasta opp, og så får vi til at vi kommer til å gå ut for å køyre til Hamburg og Berlin og Prag og Bratislava. Helt om man til denne øtje som heter Vær, og det blir Kroatia. Her blir vi til Solakon. Og så får vi etter her fra nyan alle vi kommer. Og vi håper det at alle folk tog med for innan Facebook, tja Smyril-Line. At alt kvar för Jakob så vi släppte den där turen men åh hur han bad han kom inte grön att det är så där. Men jag måste säga om vi släppas det är lite så för vi att inte alla som vi känner och inte känner en go och free cell och Leo Leo. Bye bye. Leo Leo. Och du? Leo. Leo. Puss till bye bye. Bye-bye! Skal du spørre oss det, tror jeg? En stor opplevelse. Ja! Og et bukkebatt? Ja! Her er vi! Hva er det vi tar her da? Hold on! Monaco. Paris. Og hva skal vi gjøre? Monaco. Er det så slett? Ja. Ja. Er det hardt? Ja. Er det lekkert? Ja. Brio. Lille brio. Simia. Og simia. Og skal Pippi vi i øsne? Pippi simia. Ja, det synes jeg. Så tror jeg alltid at de burde stemme på akkurat, ikke? Ja! Takk for det. Hei, jeg heter Allan. Jeg heter Bertha. Og vi ber jeg vite eier sier fyra fantastiske spektaklene og sier at han vil ha bare en gammel morgen dit. Gammel morgen! Og det er virkelig og deilig. Og klok og pen og hjelpsom. Ja, ikke bare fyrt. Men, alt er mat. Så vi kan gå til oss og kunne enda løte. Fyrsten er ganske. Fri er teist oppe undan. Så ikke bakom, anledde. Det er alltid det jeg har fortsatt. Ja. Kan jeg se det, Bøt? Har du fått å få fri fra mamma og pappa i en første dag her? Ja! Ok, kom så! Og takk om tid for å hjelpe bakom vi, og vi tar til å lov å tikk om vi. Da turen er, og det eneste vi skal gjøre til er at... Stem jo på mamma og pappa! Pappa gjør jeg, pappa gjør jeg.
Hei, jeg heter Lisa. Og jeg heter Peter. Arsaka, ja. Hallo, Freya Fersk. Jeg heter Lisa. Og jeg heter Peter. Og vi kom sammen for det gått en og en halv år siden. Vi har omgang vi ferie sammen. Siden til oss har vi snakket nøkken om at vi hadde alt åpnet ferie. Drømmer vår nøkken. Det er for 5 måneder siden. Så fikk vi den deilige fytten klump. Som alle er deilig. Men i begynnelse vi er en fytte, da måtte vi sette alt det helt nå. Men så sa jeg så galt kraftig som Smyril-Line, og jeg husker jeg var skal. Jeg får melde dem til. Utan att spyrja. Peter? Som vanligt. Jag hukte köken efter spyrarmalne och jag valde så snuttlösliga. Så... Ja. Så... Snuttlösliga. Jag valde så... Jag manglade ett år. Jag valde så... Ja, jag var så snilt. Jag var så snilt. Auschwitz till sommarshow. Hvis jag ska få hitta här mannen med mer affär. Som jeg helt veldig akkurat som innehelder jeg synes av hans avhåndmalen omfra min avhåndmal. Jeg lager så sommer, gode bog, ikke gjøre. Jeg får opp tullet av matene, jeg vet ikke så nekst død som jeg klarer å få en idé. For å mette. Og her vil jeg ikke utføre som jeg. Sol og sommer, Auschwitz. Så for at jeg forteller dere om alt som får hente av turen nå. Skriv om hva det henter, tenk om mindre alt annet ting som sånt. Ja. Send dere noe sted. Vi døde virkelig. Hører du meg? Ja. Så.